Denne episoden er sponset av Fana Sparebank, som akkurat nå tilbyr et av landets billigste boliglån ifølge finansportal.no. Har du behov for digitale løsninger i kombinasjon med rådgivning og oppfølging, vil du bli godt ivaretatt av dyktige rådgivere i Fana Sparebank. Velkommen til Market Mad. Mitt navn er Ina Støl, og i dag er min gjest Marit Elisabeth Jensen, som driver rådgivningsselskapet People and Places. Jeg hørte Marit nylig på et foredrag i regi av Bergen Sentrumsforening, der hun snakket om destinasjonsutvikling, og måtte rive henne av scenen og spørre om hun kunne være med her i vår podcast. Så hjertelig velkommen, Marit. Tusen takk for det. Hyggelig. Du, fortell meg litt, eller fortell oss alle som lytter til denne episoden. Hva er det du driver med i People and Places? Hva type rådgivning er det snakk om? Jeg driver rådgivning hovedsakelig innenfor byutvikling, eiendomsutvikling, utvikling av handelseiendom. Jeg har tidligere jobbet med utviklingen av Eger Shopping-senter i Oslo og Sten og Strøm senter, og hele det luksusdistriktet som har kommet på plass til Oslo sentrum. Og andre tilsvarende byutviklingsprosjekt hvor dette med handel og servering er en viktig bestanddel. Så nå jobber jeg fremdeles med den type rådgivning, i hovedsak inn mot gårdeiere, eiendomsutviklere, men jeg jobber også med handels-serveringsaktører og bistår de i ekspansjons-etableringsstrategier og hvor de skal ligge hen og hvordan markedsgrunnlaget er, og ikke minst hvordan trendbildet ser ut. Ja, så du på en måte strategirådgivning og posisjonering og disse på en måte gjøre treffsikkerheten så god som mulig da. Det som du snakket litt om når jeg hørte på deg, det var jo dette med at nå jeg har jo handelsstanden spesielt blødd i den perioden vi har vært igjennom med stengte butikker og restauranter og sånt, og at dette også selvfølgelig vil få ringvirkninger senere, men at for å komme oss best mulig gjennom det som ligger bak oss, så snakket du om noe som du kalte for tid for samhandling eller samarbeid, som jeg synes var en veldig sånn forfriskende tanke. Kan du fortelle meg litt om hva du mener er viktig i denne tiden vi er i nå? Først og fremst så er det jo noe med at spesielt handelsbransjen har jo stått i en massiv shakeout i flere år allerede. Og det er altså mange snakker om retail-apokalypse, det er ikke helt det som skjer, det er en massiv restrukturering av hele markedet. Fordi at det er noen overordnede, ganske kraftfulle trender som handler om teknologi og endrede forbrukerpreferanser, som gjør at eksisterende verdiforslag for butikkene kanskje ikke er helt relevant for forbrukerne lenger, og hvordan vi ønsker å handle. Så handelsbransjen har jo stått i en krevende periode allerede. Vi har tusenvis av konkurser bak oss. Og ved inngangen til 2020 så vi jo egentlig at nå begynner veldig mange retail-aktører å ta i bruk ny teknologi, man begynner å forstå litt mer disse nye forbrukertrendene og så videre. Så kanskje begynte man å se en vei ut av den der krisen som retail har stått i. Og så kom det jo i mars da en sort svane flyvende og satte alt på hold, og endret da over natten måten vi jobber på, måten vi lever på, måten vi handler på. Og det er klart at når vi nå begynner å åpne samfunnet igjen, så er det mye som er blitt annerledes. Og mange av de som måtte lukke dørene i midten av mars, de klarte ikke å åpne igjen nå som man fikk muligheten til det. Og det er klart at det som jeg snakket om i Bergen, da, som er dette med samhandling for å restarte byene nå, for å restarte bysentrum, så kreves det samarbeid. Og det er samarbeid mellom handels- og serveringsaktørene og gårdeierne, samarbeid mellom offentlige myndigheter og det private næringsliv.
Og det har vært veldig mye snakk om dugnad de siste månedene, og det en dugnad som vi også må inn i nå for å klare å restarte byene på en ordentlig måte. Fordi vi har det som har skjedd nå de siste månedene, staten har betalt oss for å sitte hjemme, og gitt mange bransjer næringsforbud, og det klart at vi endrer vanene våre. Man sier at det tar 21 dager å endre vanene våre. Vi har lært oss å handle og ordne mye mer på nett. Vi har lært oss å jobbe hjemmefra. Og det klart at det vi ser nå når store bedrifter som for eksempel Telenor her i Norge, i utlandet det Facebook og Spotify og så videre som sier at våre ansatte, de trenger ikke komme tilbake på jobb, de kan jobbe hvor hen de vil i verden fra nå av, for nå har vi sett at dette funker. Og hva gjør det med byene? Det betyr at alle de kaffekoppene til og fra jobb, småhandling her og der på vei, når man skal pendle mellom hjem og arbeid, det blir borte. Og det jeg bekymret for, at man skal fortsette med dette med hjemmekontor, fordi det det veldig mye trafikk både på handel og servering som kommer til å forsvinne rimelig fort. Så her må kritiske, og i tillegg unnskyld, jeg snakker i munnen på deg. Nei, jeg ville legge til en ting de daglige som pendler inn til sentrum og sånne ting. Så da handelsreisen i tillegg, altså de som reiser mellom byene, arbeidsreisene. Det vil helt sikkert bli litt mindre av det. Det jo en veldig stor næring egentlig for bysentrumene. Helt klart. Sånn at jeg tenker at det som blir viktig nå at alle disse aktørene som jeg snakket om, privat næringsliv, kommune, må jobbe sammen nå for å gjøre det attraktivt og ta byene i bruk igjen. Og det klart at det har mange lag, fordi at det jo mange av butikkonseptene som kanskje skulle ha tatt rev i seilene for en stund siden, som kanskje hadde et forslag som kanskje ikke var helt relevant lenger, at de må kanskje nå se på kundene sine og ta kundene på alvor, og treffer jeg egentlig målgruppen min? Sånn at altså de som driver innenfor handel og servering, de må kanskje revurdere sitt eget konsept og tenke, dette relevant? Treffer vi markedet? Og så det klart at gårdeierne har hatt 10 svært gode lønnsomme år fordi at verdien på handelseiendom har økt mye. Og man har sett ganske bratt stigende leienivåer, i hvert fall i Oslo. Og jeg tipper det også tilfellet i Bergen sentrum. I takt med velferdsøkning så blir handelseiendom mer verdt. Og så gårdeierne må også nå på en måte investere i at det skal være liv i byene, kanskje justere sine leieinntektsforventninger noen periode, og tenke at vi i samme båt som leietageren vår. Hvis det mørke lokaler, så ikke vår eiendom noe verdt. Og så det klart at på offentlige myndigheters nivå, så må det også legges til rette for at det attraktivt å ferdes i byene, og det handler om at det lyst og trygt og rent og muligheter for å rent faktisk komme seg dit. Så det må samles og koordineres og investeres nå for å få dette i gang igjen. Ja, denne dugnaden jo dette har vært spesielt en diskusjon her de siste i Bergen, fordi at der gjerne veldig dårlig med parkering, der bybanen har vært stengt fordi de holder på med arbeid. Det blir plutselig nesten det blir en så høy barriere for å komme seg til sentrum at om ikke det korona som tar livet av det, så det mange andre ting som påvirker muligheten for at denne her byen som skal gjenåpne seg faktisk klarer det da. Men jeg synes det interessant at du tar inn det perspektivet med gårdseiere, sant? Fordi at kanskje det en bransje som henger litt igjen med det å faktisk ta inn over seg hva som skjer helt ute i kundeleddet.
Det kan være bare en antagelse, men du jobber jo tett mot sånne eiendomsutviklere. Altså, er de med på den tanken? Er de med på dugnadstanken? Eller må du minne de på det? Det veldig forskjellig, og mitt inntrykk at de såkalt industrielle gårdeierne, da, som på en måte ofte litt mindre lokale selskap som utvikler eiendom både med hjerte og hjerne, de forstår dette, og de villige til å gå og finne løsninger for de leietagerne som de har tro på at kan få det til. Og så det klart at man har også noen de rent finansielle gårdeierne som veldig, veldig godt kapitalisert og egentlig ikke er så avhengig av den kontantstrømmen som en løpende leier, de blåser litt i det. Men du kan si sånn at det ligger mye på leietagerne her, fordi, som jeg var inne på i sted, det mange innenfor handel som også har sovet i timen, med tanke på hvordan man kommuniserer med kundene, og hva man bruker den fysiske butikken til, hvilken opplevelse man får i den fysiske butikk. Og i hvert fall her i Oslo så ser jeg det veldig tydelig, at når jeg selv går i byen, så stiller jeg innvendig spørsmålet, hvorfor gidder jeg å handle der? Fordi at det jo ikke noe hyggelig, jeg får ikke noe god opplevelse, og jeg kan like gjerne handle det på nett. Og det klart at nå har vi vært gjennom en periode hvor vi har lært oss å handle mye mer på nett. Og jeg tror at den langsiktige effekten av dette at den fysiske butikkens rolle som et sted du gjør en transaksjon, altså bytter varer og penger, den og vil fortsette å svekkes ganske betydelig. Slik at den fysiske butikkens rolle vil i større og større grad bli en mediekanal som butikken bruker for å generere trafikk til nettbutikken sin. Jeg forklarer litt mer det. Hvordan vil det fungere? Bør det fungere? Og det handler om, fordi at det ikke gratis å få kunder på nettbutikk. Det faktisk noe som blitt big business, å kjøpe seg et kundegrunnlag til nettbutikken sin. Sånn at en fysisk tilstedeværelse, der man kommer inn og får en opplevelse som virkelig, hvor du lærer noe nytt, og du får en opplevelse som på en måte rører både hjertet ditt og engasjerer deg, og som gjør at du får vite noe om produktet som du ikke har klart å google deg til, og så videre. Det betyr at man går hjem og handler i den nettbutikken, fordi at det bygger lojalitet, og du vil være en del av det universet. Så det jo ganske enkelt egentlig. Sånn at den fysiske butikkens, jeg har tro på at det skal fortsatt være fysiske butikker i byer. Men det skal nødvendigvis ikke være en veldig stor varestrøm ut og inn av de butikkene. Det skal være showroom, det skal være et sted hvor man kan nettopp lytte og lære, være en del av et fellesskap, altså sånn som vi ser Nike superflinke på å bygge et sånn community rundt merket sitt. Kanadisk yogaklærmerke Lululemon nå, de har jo yogaklasser i butikkene sine, og det genererer trafikk til nettbutikken, og det tror jeg at butikkdriverne må ta veldig på alvor, og i stedet for å egentlig klage veldig på å bli litt handlingslammet på grunn av høye husleier, så må man kanskje utvikle en ny forretningsmodell som gjør at den butikkopplevelsen du får, du må investere i de ansatte i butikken, som gir alle som kommer inn, som kommer forbi en interessant opplevelse. Og så må man få seg en digital infrastruktur og en nettbutikk. Så jeg tror at hele forretningsmodellen i retail, og dermed også i retail eiendom, vil endre seg på et helt sånn strukturelt nivå. Og dette hadde skjedd uavhengig av korona eller ikke, men denne krisen har akselerert den utviklingen kraftig, så vi på en måte velkommen til fremtiden. Ja, det jo litt befriende, for jeg tenker mange butikker
spesielt små sentrumsbutikker klager jo ofte på at internett tar livet av de, sant? Men her sier du at her må du bare på en måte være venn med fienden din og ha den nettbutikken selv. Ja. Og kanskje nå har folk kjent enda mer på at hvis ikke jeg gjør det nå, så går vi konk, da er vi ferdig. Det er akkurat det. Fordi at det man ser er jo at da byene stengte ned, så fortsatte vi å handle. Når vi på en måte hadde kommet oss litt grann av sjokk, og de som på en måte var sikre på at ikke de mistet jobbene sine og så videre, så har man jo fortsatt å jobbe, og det ser vi jo også tallene på nå, at forbruket har jo faktisk vokst. Det har skiftet litt segment. Man har ikke solgt like mye selskapskjoler og høye hæler. Men man har solgt masse sportsutstyr, og Jernia har jo hatt da 40% vekst gjennom denne perioden. Så vi har fortsatt å handle, men det har gått ekstremt mye mer over nett. Og jeg tror at en langsiktig og veldig tydelig forbrukertrend som vi vil se nå, er at det skal mye mer til for at vi faktisk gidder å oppsøke en fysisk butikk. Fordi at vi kan like gjerne ordne på nett, sånn at vi vil bruke lengre tid og tenke nei, skal vi gidde? Nei, jeg tar det på nett. Og hvis det da ikke er noe sånn spesielt spennende opplevelse, eller at det ikke gir deg noe spesielt å oppsøke den fysiske butikken, så får man jo heller ikke besøk. Så det der å tenke på at butikken min er som et glossy magasin, det tror jeg er en måte å se det på. Denne butikken skal drive omsetning i nettbutikken min. Så man egentlig tenker at den fysiske butikken skal være et sted folk skal komme og bare henge, sånn som de gjerne gjør i disse Nike Towns og de flaggskip-butikkene til en del som står merkevarer. Noen står i kø enkelte steder for å komme inn i butikker, sant? Altså da har du snudd hele det bildet. Ikke sant? Og du kan si sånn tilbake til samhandlingen igjen, da. Det betyr jo at da er det jo ekstremt viktig at infrastrukturen for å komme inn til sentrum fungerer igjen. Fordi det er ikke sånn, altså de fysiske butikkene har en helt klar rolle i bysentra, og det er ekstremt viktig at infrastrukturen fungerer. Hvis det er vanskelig å komme seg inn, det er som jeg sa at det kommer til å bli mye vanskeligere å trekke folk til butikk, fordi vi har vennet oss til å være hjemme. Og da må også på en måte offentlige myndigheter gjøre sitt til å legge det til rette for at man faktisk kommer seg rent fysisk til byen. Da. Ja. Men det er jo veldig mange enkeltstående butikkeiere. Altså, de er gjerne ikke drevet av store merkevarer som har en profesjonell, hva skal jeg si, back-office som hjelper de. Jeg tenker, hva gjør de små? Hva tenker du, hvis du hadde hatt en liten butikk i sentrum av Oslo, hva ville du tenkt at du burde gjøre? Du, det tror jeg vi vil komme til å se en god del startups som vil være plattformer, som vil bistå små og mellomstore bedrifter til å komme på nett og bygge en digital infrastruktur. Og et eksempel på det det er en kanadisk startup som heter Shopify, som er internasjonal. Det er en plattform hvor spesielt nisjebutikker veldig enkelt kan sette opp nettbutikken sin. Og da tapper man inn i det veldig store kundeinnsikten og hele kontaktflaten Shopify har. I første kvartal i år, da man begynte å stenge ned samfunnet, så hadde Shopify en økning av nye butikker på sin plattform med 62%. Og det tror jeg vi kommer til å se. Shopify er en stor internasjonal aktør som om de ikke puster Amazon i nakken, så er de i hvert fall, de tar et veldig tydelig segment der. Men jeg tror at vi kommer til å se det i Norge, at det vil være flinke startups som ser at dette er et interessant marked og hjelper nisjebutikkene på nett, og det vil jeg legge til grunn rett rundt hjørnet. Ja, for jeg tenker det er jo alltid et argument for å ikke ha nettbutikk, sant? Det er dyrt, det er krevende, du skal legge ut alle produktene, du skal ha gode bilder, du skal være noe som skal drifte det. Det er jo egentlig en heltidsjobb i seg selv om du har en liten butikk.
Så jeg tror jo at mange over tid har sagt, det der har ikke vi kapasitet til å gå inn i. Men kanskje nå det går ikke an å tillate seg lenger å la være. Nei, jeg tror at det på et tidspunkt blir et spørsmål da om å være eller ikke være, faktisk. Fordi at det nok ikke siste gang vi ser altså en lockdown eller hva det måtte være. Vi får håpe at vi slipper det nå i aller nærmeste fremtid, men det klart at ting kan skje som gjør at man må stenge ned samfunnet igjen. Og det klart at når vi nå har vennet oss til å ordne så mye forskjellig på nett, så vil man jo da stille bakerst i køen når man ikke der. Så, og det er veldig interessant å se, fordi sånn som man har et kjøpesenter i Skien, som heter Arkaden kjøpesenter. Over natten, fra 12. til 13. mars, så satt de og satte opp en nettbutikk for Arkaden kjøpesenter, som var på lufta, og med gjenføring. Og de var på lufta da 13. mars, og har klart å holde på en måte en viss omsetning gjennom denne tiden. Og de hadde såpass gode tall bare etter en uke at de fikk med seg, de gikk til Skien kommune, fikk en investering derfra for å mobilisere resten av butikkene i Skien sentrum inn på denne plattformen. Så den plattformen heter heleskien.no, og det er en nettbutikk for Skien sentrum. Og dette fikset de over natta. Det er ganske imponerende, men det viser jo også hva handlekraft kan gjøre. For det er klart at teknologi blir enklere og rimeligere å forholde seg til hele tiden. Så, men det er ganske sterkt bare å gjøre det over natten. Altså, folk tenker at det tar i hvert fall et år for denne butikken å gå. Og så er det gjerne det at i en sånn krisesituasjon så tillater man seg å si ok, vi begynner med denne enklere versjonen, eller alt er ikke opp, eller alle varene er ikke tilgjengelig, men at vi i hvert fall lanserer noe enn å sitte og vente på at alt skal være perfekt. Det er akkurat det, og du kan si sånn, det er jo det som egentlig kjennetegner nå all softwareutvikling, er jo nettopp det der at man starter i det små med å bare gjøre raske releaser hele tiden. For bare å være til stede og være i kontakt med kundene sine. Og du kan si sånn at jeg tenker at dette handler jo om endringsevne, endringsvilje, kompetanse til å forandre seg raskt i henhold til skift i markedet. Så man trenger ikke å lansere en sånn fullt ut perfekt nettbutikk. Man kan også bruke da kunstig intelligens og gjennom bruk og kommunikasjon med kundene sine, så blir den stadig bedre. Så i løpet av et år har du kanskje en perfekt nettbutikk, men du har vært i dialog og du har vært i markedet digitalt en god stund allerede. Så jeg tenker at man må starte et sted, og heller ha mange raske releaser av dette, fremfor å bygge nettbutikk, fordi faren er jo da når du først lanserer, så er det utdatert. Ja. Men hvis vi tenker på, dette er en ting at situasjonen har endret, eller fremskynt på en måte en del av innovasjonen som er nødvendig i denne bransjen, vil jeg påstå. Men hva tenker du om forbrukervaner som har endret seg? Hvordan tror du vi vil bli annerledes fremover i forhold til forbruk og behov, og hva vi velger vekk og trenger mindre av? Det var jo vi så jo sånn med inngangen til dette året, så var det 3 trender som var sånn veldig tydelige, som vi tenkte at dette vil bli veldig sånn førende for forbruksvaner i dette året. Og det første var jo denne såkalt Greta Thunberg-effekten, med at altså, det lå an til å bli et ordentlig sånn paradigmeskifte på at man velger bærekraftig, at man velger grønt. Ser at vegetarburgere kom inn på Burger King. Adidas solgte i fjor 18 millioner par av disse skoene som er laget av resirkulert plast. Og det lå på en måte an til at det å ikke velge bærekraftig var litt dårlig stil.
Så det var et veldig sånn tydelig konsept. Og så hadde man også det der litt sånn motstykke til den der veldig digitale verden vi lever med, at vi søker veldig konsepter, brands, produkter med mening. Ikke sant? Og at vi identifiserer oss faktisk veldig mye med verdiene til de merkevarene vi velger. Og et veldig godt eksempel på det jo Nike, som hadde den kampanjen for et par år siden med han Colin Kaepernick, amerikansk fotballspiller som da ble kastet ut av laget sitt fordi han protesterte mot rasistisk motivert politivold. Og det har jo fått enorm aktualitet igjen, og de har tatt frem den kampanjen. Og det klart Nike tjener voldsomt gode penger på dette her. Og det viser seg at det på en måte business i det der å ta et valg og være tydelig og liksom være tydelig på verdiene sine. Og det så vi også at forbrukerne liksom, de fulgte veldig de brandsene. Og så det klart, så kom denne sorte svanen som jeg var inne på, og hva skjer da? Og det jo tidlig ennå å si hvordan dette vil endre vanene våre, men vi kan se litt tilbake når man har hatt sånne globale traumer da, som jo denne pandemien Og det var, altså spanskesyken på begynnelsen av 1900-tallet var jo en sånn global traume som også forårsaket en kraftig resesjon. Og da man var over det, så opplevde man jo en kraftig forbruksfest. Altså fordi man feiret livet så til grader at den tiden har jo for alltid blitt kalt det glade 20-tallet. Og det klart at det kan nok fort spille seg ut nå. Vi ser det kanskje litt også, fordi det jo faktisk vekst i handel, og vi ser at når nå arbeidsledigheten går ned, så vi villige til å ta ferieturer, og det økning i hvert fall her på Østlandet, boligprisene fremdeles i sterk økning. Og fordi at vi har, Norges Bank har kommet med motsykliske virkemidler, og så vi jo sånn godt rentedopa, så de som har behov for boligene opplever jo å få bedre råd. Så det en veldig sånn typisk trend etter sånne kriser, at forbruket faktisk går opp, og det blir en sånn ordentlig sånn forbruksfest, fordi at vi har fått litt sjokk, og nå skal vi feire at vi lever, rett og slett. Så det tror jeg litt å ta igjen der. Det har vi definitivt. Men så har man også litt sånn motstykke til det, og det den der cocooning-trenden som man kaller det, ved at det noen fare utenfor som vi ikke helt forstår og vet hvor og da det tryggest å være hjemme, og vi vil bygge redet vårt. Og det klart en av de store koronavinnerne var jo segmentet hus og hjem. Som sagt, Jernia hadde en formidabel økning, og de fikk det alle skulle bake. Ikke sant? Alle skulle bake, alle skulle male, og vi ser at fordi at restauranter og så videre stengte, så det der å lage god og skikkelig mat hjemme, og kose seg hjemme, og bygge dette redet, det også veldig tydelig, og det ser vi allerede, og det kommer nok til å fortsette. Og man ser det også faktisk på motebildet, fordi at plutselig liksom, hva dresskoden for jobben? Nei, det en pen genser i en skjorte, og så det joggebukse. Og det jo merker nettopp sånn som Lululemon da, som internasjonalt har fantastisk vekst, og endelig sportsbransjen i Norge som har slitt så voldsomt, de nå en etterlengtet økning. Så jeg vet ikke når du tenkte at du skal bruke høye hele neste gang. Nei, altså, jeg sa det til deg, jeg kan nesten ikke, det blir mindre og mindre, og så mister man også nesten litt giddisen, så vi ser på Bergens da. Det går i joggesko, og det går i andre ting, og så tenker vi, orker ikke å gå tilbake igjen til, altså kanskje noen vaner kommer for å bli. Og litt sånn som du fortalte om, hva skjer i frisørsalongene? Hva det? Folk endrer litt sånn mikrovaner i forhold til, det ikke alt vi orker å gjøre som vi gjorde før, fordi at vi velger oss en annen måte å leve på. Det akkurat det, man ser at man må ikke klippe seg hver 6. uke, og kanskje skal man velge en hårfarge som ikke trenger like mye vedlikehold, og så videre. Mange har smertelig erfart.
Ja. Så det skjer nok noe der som gjør også at forbruket justerer seg litt. Og så det jo, jeg var inne på det der bærekraftskiftet i sted, og det vil nok styrke seg kraftig, og fordi COVID-19 menneskeskapt. Vi har kollapset noen økosystemer som gjør at dette viruset har galoppert ut i verden, og den menneskelige kosten helt katastrofal. Sånn at sannsynligvis så vil forbrukerne stille høyere krav til verdikjede, hvor varene kommer fra, hvordan de produsert. Og veldig interessant så ser man jo nå, spesielt i motebransjen, et globalt opprop som heter Rewiring Fashion. Fordi motebransjen en bransje som forurenser kraftig, som har, som vi vet, forferdelig lite etiske verdikjeder, og det er mye som må fikses i den bransjen. Og det klart at forbruket av mote har nok gått ned. Når vi ser at vi bruker mer på hus og hjem, så har forbruket også gått ned. Og det ser vi tallene til Hennes & Mauritz en ganske kraftig reduksjon sammenlignet med i fjor. Og hva vil det bety for oss forbrukere? Ja. Det betyr at klær vil bli dyrere. Det som vi oppført som billig mote før, eller fast fashion, vil bli dyrere. Man må slutte med å selge vinterjakker på salg i januar når vinteren kommer, og badedrakter på salg på sommerferien, som vi driver med nå. Vi må slutte med mid-season sale og Black Friday, fordi at volumet av klær som produseres må ned, fordi at vi må begynne å produsere skikkeligere. Og det klart at det betyr at motebransjen må restruktureres også. Og det kan nok gjøre vondt for mange, men fra mitt ståsted så jo det eneste riktige å gjøre. Så det også en veldig skifte vi ser. Men tror du folk forberedt på, eller villige til å betale mer? Vi blitt utrolig godt vant med fast fashion og veldig billige klær, og altså folk bruker i snitt plagg mindre enn det 10 ganger? Eller det veldig mye nå? Ja, 5 ganger. I snitt 5 ganger, ja, sant? Så det jo klart at det hører ikke hjemme noen sted. Men for jeg tror jo at noe av dette med shopping handler også om det øyeblikk, den gleden i øyeblikk av å unne seg noe, eller være ute og kjenne på de der gøye opplevelsene som du snakker om, som butikken skal skape. Sant? Og da blir det jo til at man kjøper både dumme ting og ikke så lure ting og billige ting. Så jeg tror det blir en utfordring der da. Vi må ha en annen form for underholdning som kan erstatte denne shoppingrusen, så jeg tror mange på jakt etter. Ja, og det klart at du inne på noe viktig der, og vil dette på en måte slå ut, og det jo en utfordring som, altså her må på en måte bransjen ta et verdivalg, og hvis det sånn at bransjen nå velger at nå skal vi produsere på en bestemt måte, og vi kommer med denne kolleksjonen, og det det som gjelder nå, så det klart at jo forbrukerne følger etter, og vi ser at det stadig flere brands som nå begynner å sertifisere kolleksjonene sine som bærekraftig, så får man håpe at det ikke bare grønnvasking, men det blir jo spennende å se, for det klart at den bransjen der jo ikke en særlig bærekraftig bransje, men jeg synes at jeg ser et skifte også hos disse unge millennialsene som det de som redder oss. Ikke sant? Ja, de jo mye mer bevisst på dette her, og de resirkulerer og bytter og selger seg imellom, og der ser man jo nettopp det der markedet innenfor motebransjen som man kaller consumer to consumer. Du har disse appene Tise og Fjong og så videre, som jo øker godt, så det kan nok være at dette vil få økt popularitet. Håper det. Ja, og jeg tror jo at det kan også ha en like spennende effekt som å gå på shopping, det å bytte med noen, eller finne noe som, sant? Så det jo bare å finne samme mekanismen, bare at vi trenger ikke å ødelegge regnskog for å få nye klær.
Helt klart. Og du kan si sånn at jeg tenker jo at for retailere da, og de som driver butikker, så ligger det et utrolig spennende forretningspotensial i det her. Fordi at det der å gjenopprette balansen i økosystemene våre, det jo egentlig tidenes forretningsmulighet. Så det der å utvikle konsepter som handler om resalg av brukte klær, om reparasjon. Man kan lage rene konseptbutikker hvor du har kurser, skifte glidelås i olabuksa di for eksempel. Det ligger jo veldig mange spennende forretningsmuligheter i det, og det tenker jeg en utfordring som handelsbransjen bare burde kaste seg over og utvikle nye konsepter og implementere de fort som bare rakkeren. Ja. Og vi ser jo at det noen på vei, sant? Både i klesbransjen og i møbel og i flere da. Men jeg tenker, ja, hvorfor ikke? I hvert fall nå så har liksom duken blitt ristet av bordet med servise på, og alle må faktisk tørre å tenke nytt. Og så kanskje vi synes at det lov å være litt crazy da, mer enn før. At det lov å virkelig ta en helt ut og prøve. Og det jeg tenker, altså sånn overordnet med altså denne koronaeffekten da, jo at covid-19 farlig for de menneskene som har underliggende sykdommer, og det samme gjelder jo for handel, det samme gjelder for næringslivet. Fordi har du for mye gjeld, har du for stort varelager, har du ikke endringskompetanse eller vilje, ingen digital infrastruktur, det underliggende sykdommer, og da det farlig det vi står i. Og om det ikke hadde vært korona, så hadde det vært noe annet. Dette hadde kommet uansett, men det har kommet raskere enn vi hadde trodd. Så alt det du nevner der jo på en måte et dårlig immunforsvar i retail-verden da? Definitivt. Så jeg tenker nettopp det der med å liksom restarte byene nå og få liv i sentrum, det handler jo om å styrke immunforsvar. Ja, litt C-vitaminer og litt god søvn og sånn. Det en utrolig fin analogi. Ja. Så de som nå går dunken da, hvis vi skal være så bokstavelige, altså de som ikke selger varer i dag, de vil antageligvis ikke selge varer om 6 måneder, men mange vil nok slite etter hvert, og da har de kanskje ikke hatt det immunforsvaret for å tåle sånne endringer som kan komme enten en pandemi eller det andre kriser som kan oppstå. Ja, det riktig, og det klart at jeg bekymret nå, jeg tror ikke vi har sett begynnelsen en gang på hva dette vil innebære av konkurser og konsepter som forsvinner, og dessverre så tror jeg at vi nå på kort sikt vil se at mange av de små spennende nisjebutikkene som har flinke drivere, men som på en måte litt sånn små familiebedrifter som drives veldig mye på idealisme, de vil ikke klare seg, og det dypt tragisk, fordi at de utgjør en så viktig rolle i bybildet, og de som vil klare seg jo de store kjedene som så godt kapitalisert. Men du kan si sånn, det den kortsiktige effekten, og den langsiktige effekten som jeg var inne på i sted, det handler om at når vi på lang sikt nå velger om vi skal gå i butikk eller ei, så handler det veldig mye om at vi vil gå et sted som skaper en god opplevelse for oss. Og da tror jeg at da på en måte de nisjebutikkene, de som selger noe mer enn på en måte bare varer over disk, de har livets rett igjen i aller høyeste grad, men da må de komme tilbake med en god digital infrastruktur. Ja. Spennende. La oss krysse fingre og håpe at vi får en ny spennende retail-verden i tiden som kommer. Marit Jensen, tusen takk. Unnskyld, jeg skal bare avslutte. Jeg egentlig optimistisk. Jeg tror det mye spennende på gang. Jeg tror vi vil se mange nye konsepter som kommer. De kommer ikke til å ville betale toppleie. Så det kan gårderne ta med seg. Fordi de startups som andre tech-startups, men jeg tror det kommer mye spennende i markedet innom kort tid. Jeg tenker det du sa i sted, yoga i sportsbutikken, fest i klesbutikken, altså jeg gleder meg. Ja. Takk for spennende prat, Marit Jensen. Det hyggelig.
Ja, vi prøver igjen litt senere å se hvordan verden blitt, så kan vi sammenligne notater Ja, det spennende. når den tid kommer. Ja, Ja. takk for det. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha.